Velkommen til Gympoddens challenge, og I dag skal vi kjøre go-kart. Her Hedda, og hva det vi skal gjøre I dag? Vi skal kjøre om best tid på go-kart. Ja. Ja, vi skal kjøre oss tre, og jeg skal vinne, selvsagt. Vi skal kjøre så mange runder vi klarer på 15 minutter. This is a shakedown. Da har vi kjørt ferdig, og kjære meg, det tok jeg veldig på. Vi rakk vel 20 runder på, eller du, noen rakk 21 runder, noen rakk 20 runder. Må dessverre innsjå at både Fredrik og Hedda slo meg. Gratulerer så veldig. Takk. Tusen takk for en veldig trivelig challenge. Og takk for at du så på. Vil du høre episoden med Hedda, så går du bare inn på Gympodden. Der du hører Gympod, eller på YouTube-kanalen vår, og ser det. Takk for det.